Bak denne muren i et av Norges høysikkerhetsfengsel soner en av landets mest profilerte islamister. Det er her han har havnet, etter flere mislykkede opphold i andre fengsler. Det er først og fremst utfordringen for innsatte sjøl, som følge av at man da ikke får den progresjonen og den utslusinga til samfunnet man skal ha. Islamisten Mohyudin Mohammed var en av de første som reiste til Syria. Han sluttet seg til Al-Nusra-fronten, som er Al Qaidas forlengede arm i det krigsherjede landet. Men han ble aldri straffeforfulgt, fordi han kom tilbake et halvt år før det ble forbudt å delta i en terrororganisasjon. I fjor ble han dømt til fengsel i to år og seks måneder for terrortrusler mot stortingsrepresentant Abid Raja. Vel, Abid, Vi muslimer får sannelig velmeldelser hver eneste gang du åpner den stygge, skitne kjeften din. Soningen har ikke vært problemfri. Dokumenter NRK har fått tilgang til, viser hyppige fengselsoverføringer pga. vold, bråk og trusler. Vold mot innsatt på K-bygg. På bakgrunn av dette finner Halden fengsel det nødvendig med en overføring til annet fengsel for å opprettholde ro, orden og sikkerhet. Ved flere tilfeller utvist uakseptabel atferd, herunder at han 10.05.20 ropte ut av vinduet 'Dere som puler barna deres, kan drepes, brennes'. Han viste aggressiv atferd ved å kaste melkeglass i gulvet og matvarer i veggen med stor kraft, og ropte og banket på dør og vindu. Det har svært lite å si for overføringene. Det er ting som skjer i fengsel uten at det får særlige konsekvenser for andre. Og Det må ses i sammenheng igjen med de, det regimet han har sittet under, som har vært veldig frustrerende for han. Om kort tid er han en fri mann. Til NRK skriver han at soningen i fengsel ikke har lagt til rette for at han skal møte samfunnet igjen. Det er bekymringsfullt at at kriminalomsorgen diskriminerer innsatte i norske ved at man glemmer rehabilitering. Og ikke tenke på tilbakeføring til samfunnet. Likhetsprinsippet bør gjelde alle. Man får en dobbel straff. Først av domstolen og deretter kriminalomsorgen, i form av nektelse av progresjonsgoder, registrering i Infoflyt og strengere soningsforhold enn andre fanger. Selv om Mohammad har opphevet taushetsplikten, vil fengselet svare på generelt grunnlag. Føler du at... Vedkommende er godt rehabilitert til å møte samfunnet om syv måneder. Kriminalomsorgen har som formål å legge til rette for at domfelte kan ta tak i sin egen kriminelle bakgrunn, og, og jobbe med den i straffeinnføringa. Det er avgjørende for hvordan man blir, eller er, når man slipper ut. Mohaldin Mohamad skal etter planen slippe ut av fengsel våren 2021.